RBK Fan-TV, store nyheter. Kjetil Rekdal er ferdig som Rosenborg-trener. Dette ble jeg helt satt ut av. Jeg forventet ikke det her i dag. Når jeg fikk beskjeden inn på telefonen, så var det bare helt sånn, wow. Jeg så ikke for meg at den beskjeden skulle komme i dag. Jeg har pratet om det at hvis Rekdal skulle få sparken, så jeg for meg at det kom til å skje rett etter forrige kamp. Og så skjer det her noe sånn midt i uka, liksom, eller midt i landslagspausen. Og det er helt sånn, wow, stor nyhet. Rekdal er ferdig som Rosenborg-trener. Så klart, masse reaksjoner ute på det store internettet rundt det her. Noen er enige, noen er uenige, som kommer det alltid til å være. Men av de meste jeg ser, av de meste uttalelsene, av de fleste uttalelsene jeg ser og reaksjonene jeg ser, så er de aller fleste enige i denne avgjørelsen at Rekdal er ferdig som Rosenborg-trener. Jeg ser de aller fleste TV2-eksperter og sånn er 110% enige i denne avgjørelsen her, og jeg er også en av dem. Jeg er enig i det her, det vet dere. Jeg har vært Rekdal ut siden brandkampen hjemme, og nå er han da altså ferdig som Rosenborg-trener, og det er rett. Ifølge NRK, eller når jeg noterte her, så var det kun NRK som var ute med det, men det er flere medier, altså alle mediene har vært ute med det, altså NRK, TV2, Adressa, Nidaros, alle prater om det her nå akkurat nå, og ifølge alle mediene så er det Svein Målen som tar over som midlertidig trener for Rosenborg, med Trond Henriksen som assistent trener. Er timingen god? Jeg ble litt satt ut av timingen, det er så vært ærlig å si. Jeg forventet ikke det. Jeg trodde at hvis det skulle skje, så måtte det skje rett etter forrige kamp. Si at ikke det skjedde, så sa jeg jo det at jeg tror han er trener mot Sarpsborg også. Men nå er han da altså ferdig som trener. Jeg ble helt satt ut av nyheten, så jeg var helt ærlig. Men timingen er god. Den er god. Den hadde kanskje vært enda bedre hvis det hadde vært rett etter forrige kamp, men come on, det er nitpicking. Så timingen er god. Den er absolutt god. Det måtte skje i denne pausen her. Når vi så på kalenderen, så var absolutt det her en av tidspunktene som, ja, her passte bra. Og jeg tror nok at styret hadde sett for seg det her ganske lenge, fordi at vi hadde jo to kamper her nå der vi så at det gikk litt opp i prestasjonene, og vi fikk den seier mot HamKam, og vi fikk den uavgjort mot Stabæk, men fortsatt så får han sparken. Så dette her tror jeg nok hadde vært planlagt lenge. Men jeg tror nok at grunnen for at han ikke fikk sparken etter for eksempel Stjørdals blink når vi ryker ut der, er på grunn av at det var et så tett kampprogram, så de kunne ikke gi han sparken i det tetteste kampprogrammet der. Men jeg tror nok det her har vært i tankene til Cecilie Gotaas Johnsen lenge. Og jeg sa det i den podcastvideoen, at jeg fikk en følelse av når jeg hørte Gotaas Johnsen sin uttalelse at Rekdal, det høres ut som han er ferdig i Rosenborg. Hun høres veldig kritisk ut av Rekdal når Cecilie Gotaas Johnsen pratet i den podcasten. Jeg synes det var en utrolig god podcast, og jeg synes hun pratet veldig godt for seg og hadde noen fine uttalelser der. Og nå har han da altså fått sparken. Det er ikke bekreftet av klubben ennå. Ikke som jeg har sett det her for da. Det kan enn det er det når videoen her kommer ut. Men det er ikke bekreftet ennå. Det blir vel en presskonferanse i ettermiddag, i kveld, kanskje i femtida, ikke akkurat peiling. Det må vi egentlig bare følge med på. Det blir veldig spennende å høre Gotaas Johnsen sine uttalelser. Kanskje vi får noen uttalelser fra Rekdal også. Jeg tviler egentlig på det, men kanskje vi gjør det. Selvfølgelig, han er nok mest sannsynlig uenig, skuffet, det er forståelig. Men det var rett. Det var rett. Vi ligger på, hva er det, 9. plass på tabellen. Vi har ikke prestert bra nok. Vi er langt bak de øverste klubbene. Styret hadde budsjettert med en 2. plass. Vi er ikke i nærheten av en 2. plass. Så dette var rett. Vi røyker ut av cupen mot Stjørdals Blink i 2. runde. Det var ikke bra nok. Hvis vi ser på fjorårssesongen, man ser på det som en opptur. Det ble jo det til slutt med tanke på hvor vi havnet på tabellen, men ser du på prestasjonene bak, så ser man at vi fikk en veldig god spiller. Vi ble litt redde av Kasper Tengstedt der. Hadde vi ikke hatt Kasper Tengstedt i fjor, så er jeg veldig redd for hvor vi hadde havnet i fjor også. Så det har aldri helt vært
på topp det Rekdal har prestert i som Rosenborg-trener, og jeg husker det var kampen i fjor også, spesielt jeg husker den Ålesund-kampen veldig godt. Da var jeg sur, altså jeg var veldig skuffet etter den Ålesund-kampen. Altså du kan gå tilbake og se det fancamet, så det har aldri egentlig vært helt topp med Kjetil Rekdal som Rosenborg-trener, det har ikke det. Så dette var rett, dette var rett. Det ble noen fine øyeblikk med Kjetil Rekdal, det ble det selvfølgelig. Bodø-Glimt hjemme, det er en kamp som kommer til å være i minnet lenge, altså for en kamp, for en atmosfære. Så vi fikk noen fine øyeblikk også. Han skaffet oss Europa i år, som er veldig viktig, som var målet forrige sesong, og det klarte han jo. Men i år så har vi bare rett og slett ikke vært god nok, så dette var rett. Og timingen, den er god, fordi at denne sesongen her, det er fortsatt såpass tidlig at det kan reddes inn. Så vi får noen seire på rad her nå, så er det ikke langt opp, det er ikke det. Og vi har også Europa, og vi starter i tredje kvalikrunde, så veien til et Europa-gruppespill, den er faktisk ganske kort. Det er faktisk kun 4 kamper inn i et Europa-gruppespill Conference League der, så det hadde vært helt fantastisk. Så denne sesongen her kan fortsatt bli god, veldig bra. Derfor er jeg veldig fornøyd med avgjørelsen til styret, og at de tar det nå. Jeg synes timingen er veldig god. Det synes jeg absolutt. Svein Målen da, hvis det blir han, det blir han, altså de fleste medier melder, selv om klubben ikke har bekreftet det selv ennå, så blir det han og Trond Henriksen, midlertidige trenere, viktig å nevne, de blir nok sikkert midlertidig ut sesongen, kan jeg se for meg, men jeg tror fra helt ærlig at de kommer til å gjøre en såpass god jobb, jeg tror de kommer til å passe så bra inn i det her nå, at jeg tror faktisk det blir fort dem som får jobben permanent også. Om det blir Trond Henriksen som assistent, litt usikker, men i hvert fall Svein Målen som hovedtrener, det tror jeg. Og så klart Svein Målen, for han kommer til å spille 4-3-3, og bare der så er han en helt, altså det er alt han trenger å gjøre, så er han en helt blant Rosenborg supporter han. Han kommer til å spille 4-3-3, selvfølgelig, det kommer til å ta tid. Altså det kommer til å ta litt tid for han å få inn liksom, for nå har jo de spillere her blitt veldig vant med 5 bak og alt sånt der, så nå når han så begynner å bytte om til 4-3-3 igjen, som er Rosenborg, det er det Rosenborg skal være, så det er dit vi må, det er helt rett at vi går tilbake dit, så selvfølgelig, det kommer til å ta litt tid å sette inn alt, men samtidig så tror jeg ikke det tar så lang tid. Altså jeg tror alt målen trenger, tror jeg er en 2-3 kamp, og så tror jeg den formasjonen setter, altså. Men det kommer til å skinne gjennom nå hvordan spillere som ikke er god nok. Så nå er det opp til spillere å steppe opp. For nå har vi kvittet oss med treneren. Nå ligger mye på spillere. Selvfølgelig, med målen har også, han er på en måte på audition nå, målen, men spillere er nødt til å steppe opp nå. Det kommer til å skinne gjennom her nå, hvem som ikke er god nok, og det kan skje store utskiftninger til neste overgangsvindu, eller til etter sesongen eller noe sånt, hvis det er spillere vi ser ikke er god nok. Så spillere er nødt til å steppe opp, for nå kommer vi til å få inn en trener som kommer til å spille 4-3-3, vi kommer til å være offensiv, og han kommer til å virkelig spille det, altså vi Rosenborg-supporterne har skreket etter så lenge. Og vet du hva? Kanskje det er frekt å si det, altså det er en trener som har fått sparken, men jeg er så glad. Det er frekt, altså det kan være litt små frekt, det kan virkelig små frekt, men vet du hva, jeg er bare en fan, vi lever av følelsene rundt fotball, og vet du hva, jeg er strålende fornøyd med det her. Jeg tror dette er rett, jeg har virkelig trua på Svein Målen, jeg tror han kan få til veldig mye bra med Rosenborg, og som sagt, nå er han på audition, så det blir spennende å følge med, men han kommer til å spille 4-3-3, jeg tror han kommer til å få en massiv støtte fra supporterne også. Den første kampen mot Sarpsborg her nå, den stemningen som kommer til å være inn på Lerkendal, det trøkket som kommer til å være, det kommer til å føles som en ny start. Bare det at når lagoppstillingen kommer ut og vi spiller 4-3-3, tår i øyekroken, altså wow, så fantastisk det blir. Så dette var rett, timingen er god, og ja, vet du hva, jeg gleder meg til tida fremover her nå, jeg krysser alt jeg har av fingret her for at Svein Målen får det til her nå, jeg har virkelig trua på det, og utrolig bra styre at de tar grep her nå, og gjør endringer,
necessary endringer før det er for sent, rett og slett. Og denne sesongen her, som jeg allerede har sagt, nå gjentar jeg meg selv, men den kan bli utrolig bra. Vi kan fortsatt kvalifisere oss i gruppespill i Europa, og vi kan få Europa til neste sesong, og det blir tøft. Det blir det, uansett, så blir det tøft. Vi er nødt til å klatre. Men neste kamp nå, Sarpsborg, de er over oss. Vinner vi den, så tar vi inn på dem. Vi har faktisk de neste fire kampene, så tre av dem på Lerkendal, der det er, først er det vel Sarpsborg, så er det Ålesund borte, og så er det vel Lillestrøm hjemme, og så Tromsø hjemme. Så vi har liksom tre av de kampene er på hjemmebane, og alle de tre over oss på tabellen, så vi har en virkelig sjanse til å klatre på tabellen, hvis Svein Målen får litt fart på lageren, og det har jeg. Jeg har så trua på det. Jeg tror det blir kjempebra. Så skriv hva dere mener i kommentarfeltet. Det er masse meninger og reaksjoner og uttalelser som går ute der nå, og det er bare artig å følge med på. Så skriv i kommentarfeltet hva synes dere om alt det her. Jeg synes jeg for dette var helt rett, og timingen er god. Så utrolig bra å styre min for deg. Så yes, like videoen, abonner på RBK Fantasy, og så snakkes vi i neste video.